Så før vi brøt av opptaket, så sa vi da altså at kapitlet vi nå går igjennom, kapittel 13, er sånn som jeg opplever læreboken, det sentrale, det essensielle kapitlet. Her oppsummerer han en del av det han går igjennom, for eksempel i kapittel 2 og 3, der han får fram at det som er viktig i global logistikk er at kunden får en viss service, og at kvaliteten på den servicen er så høy at han er villig til å betale det det koster å få produktet fram. Og som jeg sier, ser kunden er langt unna, så er kostnaden større. Det går han delvis kompenseres ved at du selger mer av produktet, men marginen vil i tilfelle være mindre. Men det du kan ha fått til er at med tidligere omsetning så har du dekket de faste kostnadene, så det er kanskje lettere å få det på plass. Men der var vi før pausen. Og da er vi tilbake til IKEA. La oss se på selskapet. Startet i Sverige, er nå et veletablert internasjonalt selskap som selger med et helt spesielt kundekonsept. Filosofien eller visjonen til selskapet IKEA er om kundeservice. At det er å skape en bedre hverdag for de mange menneskene. Forretningsideen går ut på å tilby et stort utvalg form- og funksjonsrettet heiminnredningsprodukt til så lave priser at så mange mennesker som mulig får råd til å kjøpe dem. Altså, de skal være billige, så mange kan kjøpe dem. De skal være funksjonsrettet og ha en form som gjør at det fungerer til å innrede en heim på en effektiv måte. Så det er rett og slett stor omsetning av ikke for dyre produkt. Og det som ikke står der, men som vi vet, er at kunden selv fullfører prosessen med å lage produktet ferdig. Det som senere ble omtalt som postponement, men som IKEA brukte før postponement som prosjekt og som omgrep ble utviklet. Om det er høy kvalitet, kan vi diskutere. Prisen indikerer at det ikke er den høyeste kvaliteten. Men det er ingen tvil om at det er for mange av kunder. Så det som er poenget for IKEA er ikke nødvendigvis at prisen skal være høy, men at det er mange av kunder. Så det de får er stor nok inntekt i alle marknader de ser i, til en lågere pris enn konkurrenten, men der de legger en del av fullføringen av prosessen over på kunder. Det betyr rett og slett at kunden føler at han designer et ferdig produkt. Og jeg tror det er rett å si som følge at produktet som kunden betaler for ser dyrere ut når det står ferdig i den heimen det er kjøpt inn i. Eller den plassen det er kjøpt inn i. Det trenger ikke være en heim alltid. Og det betyr også at folk får seg et pent designet produkt som ser litt spesielt ut, og jeg tror de fleste av dem har sannsynligvis opplevd det samme som jeg av og til gjør. Så sier jeg, hva hen er det kjøpt, spør du da, for det ser litt spesielt ut, og du har ikke sett det før, for du har ikke vært så ofte på IKEA, og så sier det er kjøpt på IKEA. Og det betyr at flere og flere kan ha mer designliknende produkt hjemme, for prisen de betaler for det er låg, eller låg nok. Det ligner design. Det er bare mye rimeligere. Og som sagt, det er altså postponement-opplegget før det heter postponement. Og i alle fall sånn som jeg opplever det, så tror jeg at folk opplever det som bedre service i og med at de kjøper produkter for selv fullførere. Av og til så synes de sannsynligvis at det ikke er bedre service når de mangler en skru eller får en skru til overs. Men det normale vil være at med et sånt postponement-opplegg får altså kunden et eget forhold til produktet, og det blir sannsynligvis oppfattet som bedre service. I alle fall ser det sånn ut på salget, for IKEA ekspanderer stadigvæk. Så det du får med et IKEA-opplegg er altså et enkelt, billig produkt i omfattende utvalg, for at du kan bruke standardelement i flere produkter og få det ut som billigere.
Och det är då som du ser av och till, som jag har nämnt tidigare, med bilproducenter. De lagar alltså konkurrenten sina bilar, för de lagar alltså ett omfattande utvalg vid att bruka delkomponenterna samman. Och det kan bli alltså då till med forskjellige märken när det gäller bilproduktion, men i IKEA så blir det IKEA-produkt alltsammans. Därför så vill alltid IKEA, när de bestämmer sig för att etablera sig i ett nytt område, nästan alltid i alla fall, välja en lokalisering så knyter de upp mot flest möjliga kunder i nära avstånd. Så det du vill se då är att när IKEA vill etablera sig i Møre og Romsdal, så vill de inte Ørsta Volda, heller inte Fræna, selv om det är nästan 10 000 som bor där. Nej, det bor 40 000 i Ålesund. Och tänker vi omkringliggande kommuner som inte är alltför långt under, så är det den största eller tättaste koncentration av potentiella IKEA-kunder. Och därför så är sen lokalisering centralt. Och det betyder att de flesta IKEA-förrättningar ligger i närheten av en tättstad eller en större by. Trondheim, Oslo och Ålesund. De har en växtstrategi som ser ut att vara gott avstämt med vad du kan genomföra. För huxa att växtstrategi kostar, det att växa kostar. Du kan inte växa för raskt. Det kan betyda att du får problem. Och det är så i alla fall så vitt jag kan se, rätt att säga att IKEA är dess lejande sällskap i kanalen. Det betyder att för att vara det så måste det stadigt utveckla sig. De må være globalt tilpasset, for det er sånn at på den måten når de enda flere kunder og får enda flere, jeg tror det er stimuli til å utvikle sine produkter, for de treffer nye kulturer. De er i stand til å takle kostnadsutviklingen, og det sier seg selv at et selskap som IKEA det outsourcer. Sånt som enkelte lokale selskap som produserer for internasjonal marknaden i Møre og Romsdal gjør det, så klarer ikke de fullt ut å følge kostnadsutviklingen hvis ikke de outsourcer. Men, og det er den største forskjellen tror jeg til IKEA, er at når du ser et teknologisk avansert produkt, da trenger du ikke lenger å kalle det stressless, men kalle det et skip, så er det den teknologien kunden betalar för. Så servicen och kvaliteten på servicen är knutet upp till teknologin du kan tillby. Och det är det viktigaste. Men för IKEA så betyder det att de både må tåla och tackla omställning och de må tåla och tackla och skapa utveckling. Och det betyder att 13.2 förteller hvordan IKEA tillpassar sig. Och vill förhoppningsvis kunna brukas det och svara på examensuppgåva där det är frågan om vad kan ett lokalt sällskap göra av tillpassningar för att överleva i konkurrens internationellt, visst detta sällskap är ett skeppsvärft. Kanske det viktigaste för att kan säga tillföra kunden och potentiella kunder den kunskap som står, så är det slik at rykte er veldig viktig. Ikke minst er det veldig viktig at du har kunder som er godt fornøyd med det produktet de får. Og kanskje er det da at når kunden kommer inn i den butikken som du tilbyr, eller den kanalen, går til den kanalen produktet er tilgjengelig, så er det altså en fysisk layout som gjør at du oppfatter som at du er på vei til å få den kundeservicen og den kvaliteten på den servicen du forventer. Detta är nog skrevet för virtuella kanaler uppstår. För att när du köper på nett så är det nog en fysisk layout när du ser bilder på nett. Men vi tänker inte bara som fysisk layout, men det är ingen tvil om att om du lagar ingångsporten enkel och utformningen av dig sidan du presterar produkter på attraktiv nog, så får du fler kunder. Så det gällde åt en viss grad
en virtuell butik. Så tillgången till hjälp i butiken, i den fysiska butiken, är avgörande, men tillgången till nätversionen och nettsidan där du inte får hjälp anten via instruktioner som ligger på nät och som vill vara i samma från gång till gång i motsättning till butiken, för där möter du en person som tillbyr dig servicen. Bedriften må alltså då bruka logistiklösningen för att styrka servicen. Kunden finns det över hela världen. Det enaste man är helt säker på är att det är olika. Både när kan de förvänta av kundservice, vad slags föreställningar de har om kundservice och vad de faktiskt vill uppleva av kundservice. Logistiksystem kan inte kopieras eller efterlignas. De må ha en lokal tillpassning, inte nödvändigtvis överallt, men i alla fall många steder, kanske de allra flesta. Du klarar sannsynligtvis inte, hvis det inte är väldigt stor, och tillbyr detta här på egen hand. Alltså må det ske antingen som ett samarbete, joint venture, eller genom tredjepartslogistik. Den sista utvägen är att hvis du är stor nog så köper du upp det lokala sällskapet. Så tredjepartslogistik betyder rätt och slätt att du tänker som så, att detta här kan andra bära än oss, så det ska inte mer bry oss om. Joint venture så betyder att du har ett mål om att lära mer om det, så du önskar gå in mer i processen. Och joint venture kan ända upp med att du köper det upp i nästa omgång. Men du kan också gå rätt på strategin och säga som så, detta är så viktigt för oss, denna marknaden är så central, att här må jag ha ett lokalt sällskap, så jag köper upp. Jag tror att det inte vill protestera vilt hvis jag säger att för norska sällskapet kunde vara speciellt viktigt. Kort och gott för att att laga produkter i Norge kostar mer än att laga det i konkurrentland, i de flesta konkurrentland. Fördelen med norska sällskap som har sagt är att de är små. Det betyder att de kan sälja ett exklusivt segment av marknaden. De vill sannsynligtvis sjelden vara lejande, selv om jeg tror at Ekornes kanskje er det i enkelte av sine globale marknader. Men det er ikke avgjørende. Mest sannsynlig så vil norske selskaper velge samarbeid, for de er for små til å kjøpe opp og vekse på den måten. Veldig ofte så vil du tro at det ikke kan gå ut alene, i alle fall ikke før etter en stund. För det man ser för exempel på offshore-marknaden var att till början med så säljde de utelukkande i Nordsjöbassänget på den norska kontinentalsockeln. Det var lagt upp till det, de fick lov till det. Nu är de stora och starka, så nu kan de sannsynligvis gå mer utelena. Men i utgångspunktet vill de sannsynligvis måtte pröva sig fram. Och det är sannsynligvis inte så att de prövar sig fram alena, men prövar att ha partnerna undervägs. I det land så får de alltså statlig eller offentlig stötte om de går in. De kan till och med vara med i en statlig kampanj för att sälja produkter. Men mest sannsynligt så vill det vara så att de är i ett salgskontor eller samarbetar med lokala kedjor för att få sälja sina produkter. Det är det som är minst riskabelt. Det är en försiktig satsning inför speciella segment, men det är i alla fall enkelt att finansiera och få det på plats. Men som jag säger, specialskip, olje- och gasproduktion till havs är sannsynligtvis helt klar undantag. Och det är ingen tvivel om att fiska då. Och fisk kommer att bli, hvis du spör mig, jag är inte säker att det gör, men jag säger något likaväl, kommer att bli viktigare och viktigare. Inte för att olje- och gasprisen går ner, men kort och gott för att folk blir det mer av. Och folk det är mer av betyder att folk är mer de fler svultna folk och ju mer och mer av resursen på landjorden man utnyttjar ju mer man må hämta från vatten eller havet. Och fisk är då tingen. Fördelen med fisk är att du släpper och odla eller ala upp han gör på egen hand i naturen. I motsättning till när det gällde för exempel mat som är lagad på land i kulturlandskap, alltså landskap som är omformat av människor. Så är fisken i sitt naturliga element, men han bör självsagt regleras till uttak av, för ellers så går det galet. För det finns goda exempel på koffer har gått galet och torsk
på kanadiske utskjøs et eksempel bra. Men den formelle prosessen finner vi i 13.3. Det er altså en seksstegsprosess som går ut på følgende. Få organisasjonen til å gå inn på opplegget. Få de som er i organisasjonen til å forstå hva er det kunden trenger, og hva er det han venter, eller kanskje strengt av krever å få. Sjekk ut om nivået på utføringen er på nivå nå, eller bør heves. Når du har konkludert så langt i prosessen, så utvikler du en kvalitetsstrategi. Og det kan være å ha dagens strategi, men det kan også være å bedre. Så gjennomføring av kvalitetsprosessen trenger ikke være å gjøre noe nytt, men mest sannsynlig ser du det. Mest sannsynlig så har det fungert i IKEA, for at de har hatt en kvalitetsstrategi som ligger i botten. Og den prosessen må oppfølges daglig, og for at det skal skje daglig så må alle være med eller gjøre for hele organisasjonen. Og de må oppfatte det som en felles strategi. Og som jeg sier, det er en kontinuerlig prosess som går dag ut og dag inn, og forhåpentligvis blir bedre og bedre. Og så lista går det opp suksessfaktorer. Den viktigaste er at de som er med organisasjonen sine tilsette tror på, er villige til å støtte opp om og godta opplegget. For det andre så er de villige til å ta ansvaret for opplegget. For det tredje så ser de at det er nytte av opplegget. Kanskje det aller viktigaste er at de tilsette tenner på ideen og ser nytten av at de har slik opplegg. Så, sa vi. Huks at når det oppstår feil, rett de opp umiddelbart. Ikke vent. To. Huks at alle kan gjøre feil. Til og med du kan gjøre feil. Som leier prosessen. Men det skal ikke føre til at du mister jobben. Få alle til å tro at det du måler og ønsker å krysse av på, kan krysses av på, og at det har en hensikt med å gjøre det. For du skal nytte av sjekkopplegget til å styrke gjennomføringen, og for at gjennomføringen skal skje, styrke kompetansen hos de som gjennomfører de tilsette. Så kanskje det viktigste er at du gir de tilsette sjansen til å lære seg opp til å bli bedre, og til å faktisk bli bedre. At de ikke er redde for at de har for kort tid til å gjøre det, altså at de mister jobben. Og så sa vi, det teker tid. Og da sier Godde, å ha en sånn kvalitetsprosess går gjennom ulike stadier. The total quality management er en av fire stadier. Den første er en kvalitetskontroll, der målet er å unngå feil i den servicen du tilbyr. Man skal være leie av leiingen. For å være sikker på at de har den kvaliteten, så skal du helst ha helt fornøyde kunder. Jeg synes 100% høres mye ut, for jeg tror at en god del av oss er fornøyd med 99,9 i enkelte tilfeller. Men først og fremst er det et forsøk på å styre prosessen utifra det du vet at gir deg kunder, og at kundene betaler for det. Total quality management kan du lese mer om på egen hånd, men det som er kundens verdi er altså at han sitter igjen med nettoverdi når han har betalt for produkter som gjør at han er fornøyd. Og det betyr at det er ikke alltid de samme som ansvarer for kvaliteten på servicen. Det er ikke alltid det skal være rettet mot det samme, så fokuset kan variere. Men hele tiden må målet være sånn at de ansvarlige gjør sitt til at ikke feil oppstår, og at fokuset gjør at han har kunder som er nøgde med det produktet de får. Benchmarking betyr at han sammenligner seg med andre på hvilken service de tilbyr, og nettoverdien er altså kunden som opplever. Jeg må rette litt på et ord der. Ja. Og for organisasjonen så når han da forhåpentligvis et felles mål, og det betyr at han opplegger bare vellykka.
Som jeg sa, det kan lese om ISO-standard 9001, kolon 2000, som er et veldig kort og greit definisjon som dette hukser, vil jeg tro. Står på side 259. Men poenget med en prosess som dette her, er å bli sertifisert på et visst nivå. Om man har vært inne om det med sertifisering og standardisering, så det har tenkt meg nå. Men i siste instans så koster kvalitet. Og det er tre element som gjør at det koster. En, hvis ikke den er god nok, er det en fiasko, og du mister kunder. Og mister du kunder, så mister du inntekt. Den andre grunnen til at kvalitet koster, er at det koster å sørge for at det ikke du opplever fiasko. Og den siste kostnadskomponenten er at hvis det er sånn at det kan ende opp i en fiasko, så må altså kundeservicen, kvaliteten og standarden heves og gjøres bedre. Som jeg sa, prosessen teker tid. Det forutsetter at alle er involvert. Det betyr at hvis ikke de er involvert, så tror de ikke på opplegget. Og det er i alle fall ikke sånn at de går inn i en prosess hvis de oppfatter det er bare i kort tid, såkalt døgnflue. Men at de ser at de som leier dette her fra toppen av, går inn for det, og på den måten er en slags garantist for at det ikke er i døgnflue. For å si det rett ut, hvis noen på toppen dropper ut, så signaliserer at dette opplegget har de ikke tro på, og det fungerer ikke. Då har vi hatt tre forelesninger etter påske, der teknikken forhåpentligvis har fungert. I alle fall så skal det være batterien på lyden, og opptaket fungerer. De har fått de hjemmeoppgaver, som sagt. Den hjemmeoppgaven kan de bruke alle hjelpemidler på. Den kommer til å ligne det som den eksamensoppgaven de får i mai. Men vi skal ha en oppsummingsforelesning i Ålesund siste mandag i april. Slik at det de lurer på så langt, kan vi ta der og da. De som vil, som sagt, kan levere inn. Da skal de få en tilbakemelding før eksamen. Men for å melde deg opp til eksamen, så må du levere prosjektrapporten. Den betyr at hvis de ikke har levert inn den, betyr det at du ikke får lov til å melde deg opp, så den må leveres inn. Og vi har gjort en avtale med alle om innlevering, så forhåpentligvis så får det levert i rett tid. Og innleveringsfristen for rapporten har vi sett det i slutten av april. Så den er ikke endret på. Og ingen har klag på at de ikke har fått tilgang til det nødvendige materialet, så inntil vi har så går det ut for at de har det. Men det er noen minutter igjen. Så det er noe å si da. Rapporten forventer vi å få i slutten av april. Den må jeg gå igjennom og gi dere tilbakemelding på, så dere får en karakter. Den får det gruppevis karakter, og hvis det er grupper som lever inn. Til 30% av sluttkarakteren. Og det som det heter om sluttkarakteren er at du må ha ståkarakter i begge deler. Og det er derfor de sier at du må ha innlevert din prosjektrapport før innfristen. For ellers har du stråket på den. Og stryker på den, så stryker du på hele eksamen. Så, i praksis så betyr det at det eneste måten, hvis det har som mål, må ikke stå, det blir da i siste instans å stryke på eksamen. Men jeg går ut fra at de fleste av dere ikke har følt kurset i så lang tid med et sånt mål, så derfor skal vi si at det blir konklusjon på dagens tema. De fleste selskaper som selger internasjonalt må ha en service. Den servicen må ha en kvalitet som gjør at den prisen kunden betaler på de produkter du tilbyr gjennom en kanal til deg, tilsvarer det de forventer å få til den prisen de betaler. Sånn er det her også. Når de er heldig ute i dette her kurset og valgte følgere så lang tid, så har de en forventning om at de skal komme igjennom og stå. Og det er definisjon på kvalitet. Står du til eksamen, så har du i alle fall tilstrekkelig kvalitet. Og da er det igjen to kapittel, og jeg tror fremdeles vi gjør det sånn at vi deler det i to, og sier at dette blir den tredje siste forelesningen.
2 forelesninger på video med de 2 siste kapitlene, og 1 oppsummeringsforelesning i Ålesund, der alle spørsmål de har brunnet inne med frem til da, kan svares på. Men det blir en rask gjennomgang av hele pensum i full fart i Ålesund fysisk. Så takk for nå, og ha en god dag og en god helg.